Velkommen tilbake til fotballprat. Vi her McKinney. Nå heter vi bare fotballprat. Vi heter ikke noe mer. Ja, det fotballprat. Ja, McKinney, hva tenker du? Ikke det et finere navn? Det et enklere navn og lettere å forholde seg til i hvert fall. Ja, så velkommen tilbake til fotballprat, folkens. Takk for at du lytter. Jeg sitter her McKinney Grevall. Mannen, myten, legenden. Han som takka nei til Junkarev. Takka nei til å videreføre fotballkarrieren sin. Men som nå skal snakke om andres overganger. Og har lagt ned 50 kilometer på ski denne uka her da. Denne helgen, er det ikke? Nei, denne uka. Denne uka, ok. Ja. Og så har vi med oss... Han er jo ikke på åskåndtrening, så han må jo ha gjort et eller annet. Og Henrik Bredli. Mannen som sa han skulle være med i podcasten fremover. Ja. Og som kom nå og sa at det var han alt for opptatt til, men han kunne i dag. Ja. Så det var veldig hyggelig, Henrik, at du ble med oss i dag da. Veldig hyggelig å få være med. Og som driver og tapper Eliteserien for masse unge talenter. Ja, vi kan ikke nevne de spillerne han har på lista, men han sa nå rett før sending at det noen som skal bli fristet med, hva de sa? All inclusive? Nei, hva de kalte det? Free ride var det. Full ride. All inclusive. Ja, det er nesten det samme da. Full ride, all inclusive. Så Tobias Gulliksen, var flaks du dro ut av landet, for ellers hadde du dratt ut av landet, du hadde dratt over havet, du hadde dratt til... Ja. Eller sendt, har du sendt en DM til Gulliksen? Gulliksen har vært for proff, ikke sant? Ja, men har du sendt han en melding? Nei. Jo, men det kult med Gulliksen på en sånn full ride. Nei, jo, men full ride? Nei, hvis du har tjent så mye, ikke sant? Nå skal ikke vi gå inn på... Men altså, det er jo... Det blir... Du kan ikke være for proff. Nei, men det er spillelisensregler. Ja. Så har du tjent over 25-30 000 i måneden som proff fotballspiller, ja, så kan du ikke få college spillelisens. Han er så Gulliksen, du er for rik. For rik? Ja. For å spille college fotball. Ja, det var synd. For proff. Men i dag, ikke rik, men for proff. I dagens episode så tenker vi rett og slett å gå gjennom overgangene som har vært i... Overgangene, i hvert fall, som har vært. Vi snakker litt rundt de forskjellige lagene, og så ser vi bare hvor det ferdes. Som livet. Som livet. Hvor det går igjen. Så la oss begynne med Boda. Det er ikke noe annet å begynne med. Det er et lag som hvert år aldri klarer å slappe av. De skal kjøre på med overganger. Nå har de mistet toppskåreren. De har mistet målpoengrekordholderen i Norge, Amal Pellegrino. Og hvem har de... Og det som er sykt er at de mistet han for 3 millioner. En symbolsk sum, fordi de hadde sikkert en muntlig avtale nå om å la han gå. Fordi det ble sikkert en haraball sist for et halvt år siden. Når det ble tilbudt 20 millioner for han. Da nekta de å la han gå. Da nekta de, og 20 millioner er mer verdt, er ikke så mye verdt for når du skal vinne Eliteserien og komme deg til Europa. Så da, det holder jeg med Glimt i litt grann. Ja, du mener at de gjorde riktig ved å selge han nå for 3 i stedet for 20 for 6 måneder siden? Hva er en Eliteserie-gulle verdt, og hva er muligheten til å kvalifisere seg til Europa verdt, Kine Greval? De hadde nok fått kvalik til Europa uansett om han... Kvalik til Champions League. Like. Men ja, men det vet jeg faktisk ikke hva det er verdt. Og så fikk de... Og så fikk de mest skårende... Nei, målpoengrekordholder i Norge. Ja. De hadde den i... Nei, de hadde ikke den i klubben. Jo, det hadde de. Det hadde vel med han... han som dro til Watford og sånn. Sinkernagel, dansken. Mm. Så da hadde de med han, og, men nå fikk de... Toppa den igjen. Så da, hva tenker dere? Amal ut. Er det verdt det for å hente? Hvem er det de hentet inn, Kini? Jens Petter Hauge? Ja, egentlig. Jeg tenker egentlig at han er den som de bytter med Pellegrino. Jeg tenker jo at Hauge kan være en bra spiller å få inn. Men hvor mye penger? Men Amal, mye penger, en ting er jo på en måte, han har jo vært inne i det så lenge. Så er jo litt alder, litt å si, sikkert også da. Hvor mye penger er Jens Petter Hauge? Hvor mye måtte de ut med der? Det er ikke billig det. Selv om det er lån sikkert med opsjon på kjøp. Ja, nei, det er ikke billig løsning. Og da har jeg alltid tenkt, er det ikke da billigere å si til en spiller du har at signer en ny kontrakt, få en feit sign-on fee, så vet vi hva vi har, og så holder vi det ved like. Men, i stedet for å ta sjanse med en ny igjen. Ja, men her var det jo... Pellegrino var jo litt de er helt annen. De er to helt forskjellige spillere, for han ene er ganske mye eldre enn han andre. Hvis de for eksempel si Hauge nå da, selv om han koster litt,
han gjør det bra, får en ok sesong, og de bestemmer seg for å kjøpe han. Han kan du i hvert fall selge igjen da. På et eller annet tidspunkt så kan du tjene de pengene kanskje tilbake da. Det er jo... Og da må vi snakke om Henrik, overgangen som aldri tok sted. Grønbæk. Ja. Han skulle ut over 100 mil på bordet. Var det snakk om? Ja, det skjønner jeg faktisk ikke. Og de holdt på. Og jeg har sagt at jeg synes norske klubber selger for billig. Og nå så vi kampen mot Ajax. Ikke den andre kampen, den første. Ja. Han var banens beste. Mm. Han leverte. Er ikke en sånn spiller verdt mer enn 100 mil? Ja, men... Kan jeg spørre ikke deg? Oh, ja, okay. Jeg spør vår celebre besøk som måtte slå av lyset for å ikke bli for bleik på YouTube. Og jeg sørger for at seerne ikke blir blendet. Er det riktig valg av... Er det riktig valg å ikke selge Bodes Luka Modric? De, altså Kjetil Knudsen har vel bestemt at han har vært såpass mye for laget at, at det er tilfelle da. Det er vanskelig for meg på en måte å si, men penger er ikke alt, eller hva, Kini? Ja, nei, det er ikke det, men legger du nok penger på bordet, så... Nei, han snakker med feil mann. Ja, du gjør egentlig det, altså. Her må vi inn som økonom og tenke at dette var dårlig. Jeg synes det er dårlig av Bode. Ja, men hvem skulle... Hvis det er Bode som har takket nei, så synes jeg det er synssykt. Hvem skulle de erstatte han med? Ja, men de erstatte jo med folk hele tiden da. Og så mistet sånn... Nå mistet du Amal. Ja. Ikke sant? Ja. Ja, de har mistet masse, men det har de gjort i alle år, ja, ved de siste jo, 3 årene da. Det er jo en del av det. Ja, ikke bare det er en del av det, men altså, tenk deg sånn som 3 år tilbake. Hvem var det som var der da? Jo, det var Jens Petter Hauge og Håkon Evjen og Hans Sinkernagel. Du tenkte, ok, hvem er det som skal erstatte disse? Jo, de går ut, det kommer inn noen andre. Det er, men det er veldig sånn systembasert da, oppe i Bodø. Du kommer inn i et system og... Ja, nei... Og så har det hentet inn, de har jo solgt Faris Femi Magna til Marseille. Ja. Og så hentet de inn, det var allerede sikret i forkant, hadde Kasper Haug. Ja, og nei, sorry, og de hadde jo til og med han, ikke sant? Se på sammenlignet han da, han Faris PMI, og de hadde Victor Boniface før. Såkte Victor Boniface for, jeg husker ikke eksakt sum, men de såkte han. Og da var det også litt det samme da, hvem er det som skal score mål for Bodø da? Eller hvem skal være spissen da? Og da fikk de, da fikk de høre at Faris PMI, at han er jo en som ikke klarer å score. Ikke bare det, de sa han var dritdårlig, og de sa det var, herregud, tenk å bruke 3 millioner på han her. 100 millioner senere. Spørsmålene kommer jo alltid når en klubb selger gode spillere. Det er jo, hvordan skal de få erstatt av dette? Altså, Bodø har jo løst det eksemplarisk, egentlig. Veldig bra, så... Men er Kasper Haug, er han ute med skade nå? Jo. Så, da er det jo, minus, da, er det ikke? Og, mangler du noen spillere, da? Ja, ja, hvem er på spisplass nå? Hvem skal ja, sånn, holde den? Jo, de har jo... Ja, nå er de litt uheldige da. Jeg vet ikke om han er der nå. Han, hva heter han andre? Fra Tromsø. Ja, som er skadet. Han dro til Nederland, og så... Runar. Espior. Runar Espior. Haugur, skal jeg si. Ja, men Runar Espior. Han er solid. Han er der. Han er dritgod, men han er alt for mye skadet til... Han kan ikke være der alene. Og han avslutter. Ja, men han er så mye skadet da. Han har vel vært skadet... Litt for mye til at de tenker at vi kan bare ha en spiss. Og nå forsvant Tobias Gulliksen, og der er det en liten fun fact som jeg fant på Twitter fra Andreas Thymi, som har vært ute og skrevet at Tobias Gulliksen var i Glimt i 7 måneder og spilte 929 minutter fordelt på 9 kamper fra start og 15 kamper som innbytter. I samme periode har et vanlig eliteserielag spilt 14 tellende kamper, og der er det snakk om at han klagde på for lite spilletid. Og da har han jo spilt... Han har egentlig spilt 10 av 14 kamper, da. Ja, han har spilt 9 fra start og 15 på benken som innbytter. Og de andre lagene i Eliteserien har spilt 14 kamper totalt, så han har spilt egentlig for mange kamper, da. Så han har spilt for mye for å klage på for lite spilt i. Ja, men jeg skjønner at han er... jeg skjønner at han er misfornøyd med det at han ikke har fått spille. Når han ble kjøpt for 30, og han har sikkert blitt fått noen lovnader om... Eller kanskje, jeg tror ikke Bode gir lovnader egentlig. Nei, det tror ikke jeg heller. Men jeg skjønner at han tenkte egentlig når du har kjøpt for 30, at han skal inn og spille. Henrik? Ja, det er vel mer rollen hans sikkert i laget kanskje da. Hadde du klagd hvis du hadde vært i Glimt og spilt mye mer enn mange andre, og tjent ganske bra og vært med på Europa ferd og alt? 20 år, er det? Jo, 20. Og er fra et sted inn Drammen der det bare er snø? Og så får du komme til et sted der de faktisk har kunstgress og måke banen for deg, og gjør deg klart å spille fotball, og du slipper å spille ski på, stå på ski på vinteren, og så er det...
Det er vanskelig å sette seg inn i når du ikke er deg selv, da. Sånn er det jo alltid. Men, Kini, hadde du klagd? 20 år? Jeg tror, jeg tror faktisk jeg hadde klagd, ass. Fordi jeg tror jeg hadde, forventningene hadde ikke gått opp med hva jeg trodde, da. Fordi han er fortsatt i elitserien. Han var jo en av de heteste i elitserien talentene, da. Og så kommer han til Bodø, og han kunne dratt veldig mange andre steder i den tiden. Så altså, valgte han å dra til Bodø, og da tenker du fortsatt, jeg skal, altså, jeg er en av de beste spillerne i, eller heteste salgsobjektene i elitserien. Jeg går til storklubben i elitserien, de vil bare få meg i gang og selge meg, de kan selge meg videre, da. Men jeg er litt enig med Henrik faktisk om at kanskje han ikke følte han fikk en viktig nok rolle. Altså at du blir litt mer, fra å være altså, i godse, kanskje være en brikke eller en rolle som er, hei, vi må finne Gulliksen, vi må spille til han, til å være litt mer sånn. Du er erstatningen vår hvis vi trenger deg. Ja, vi venter litt. Du må bli vant til å komme inn i hvordan vi trener og hvordan vi spiller, og når du er god nok, og kanskje noen blir skadet. Jeg tror Kjetil Knudsen sier at vi skal gjøre sånn at du aldri kan spille for en annen klubb igjen. Så du må bare være her lenge nok. At hvis du blir solgt, så må du komme tilbake til Glimt. Fordi du funker ikke andre steder. Hvor lenge sånn som Ola Solbakken og Hugo Vetlesen faktisk, hva skal jeg si, ventet før de fikk sin store rolle i laget, da. Så kanskje, jeg vet ikke, men at på en måte han har klaget og vært misfornøyd, og så har ikke liksom Bodø vært faktisk, helt på samme bølgelengde. Jeg tror mye nøkkelordet er nettopp det vi snakket om, altså forventninger. Forventningene til Gulliksen sikkert før han dro, kontra hva det ble. Så, men, det er tålmodighet og sånn. Herregud, du har spillere som, som Ola Solbakken, han ventet vel i nesten 2 år på benken til Glimt. Og Med Vetlesen, tror jeg. Vetlesen satt jo vel ett år på benken, sånn ganske kraftig. Og dette er spillere som eksploderte sesongen de fikk mulighet, da. Hva med Godse? Fikk de klausulen sin, da? Videresalgsklausulen sin? Ja. De fikk full utdeling, da. Ja, men jeg er faktisk enig i at faktisk så synes jeg han har vært litt utålmodig når du ser på på de andre som har gjort som han og gått til Bodø, da. Type Vetlesen. Vetlesen hadde jo kanskje 100 kamper i Elitserien før han dro til Bodø og slikket benken i et år. Det kan jo være at det er litt mismatch i forhold til hvilke forventninger, hvor raskt man forventer at han skal få den rollen han har tiltenkt, da. Er han sikret spill i Djurgården, som endte på en fjerdeplass i Allsvenskan i fjor? Er han sikret fast plass der? Det vet man jo aldri. Eller blir det et klubbytte nå snart igjen? Jeg tror han kommer til å spille. Vil du anta det? Ja. Han må jo bli der litt lenger nå, da. Han kan ikke drive og fly rundt som en sånn. Bare sign on fee, bare fightes up. Nei, det ser aldri bra ut med veldig, veldig mange hyppe bytter. Men herregud, vi har veldig gode sjanser der til å både spille fast og gjøre det veldig bra, tenker jeg. Noe mer det vil si om Bodø før vi reiser videre? Ja, hadde dette vært en annen klubb, da, som hadde kjøpt en spiller for 30 i Norge, da. Kjøpte en spiller for 30, og så solgte han 4 måneder senere for 20. Nei, og gått 10 millioner underskudd. Det er det jeg snakker om. At det er snakk om at totalpakka kunne lande på 30. Det er aldri sagt at, jeg tror aldri at en norsk klubb gir 30 millioner kontant på konto til en annen klubb. Jeg tror det er noen klausuler og ordninger for at det skal gå opp til den summen. Ja, sånn, ja. Så jeg tror kanskje med totalpakka. Ja, jeg tror ikke Godse fikk 30 mil for ham på bok, tror du det? Jo, det tror jeg egentlig. Jeg tror egentlig de sikret seg videre salgsklausul også. Fordi jeg tror totalpakka kunne lande på 30. Ja, det er jo bare synsing. Men vi hadde jo Melkersen her hos oss ved nye spisen til Godse. Ja. Og han sa jo at overgangssummen hans, han sa egentlig at den var høyere enn det som var meldt også. Ja, og da kan vi anta at de pengene kom til Godse via Gulliksen. Via Gulliksen ganske kjapt. Og han andre, han breit. Men jo, de har hentet Håkon, nei, Jens Petter Hauge, og så har de hentet Håkon Nevi igjen. Disse er spillere som har herja i Elitserien tidligere. Ja, ikke bare for Elitserien, men for Bodø. Ja. Så de kjenner jo til. Du nevnte en spiller før vi startet opp. Ja. Hvem var det? Kjetil Haug. Du har spilt en del mann, hadde du ikke? Ja, på U-landslag, da. Ja. Og, så det er en veldig sånn robust keeper-type. Som han var i City Akademiet, og var det lenge, gått skolen der, det er jo som alle skjønner sikkert en ekstremt bra skole.
Var det han som var der med Bersan Celina, eller? Ja. Ja. Så han var der lenge. Så var han vel i... Han har vært forskjellige steder. Han var i Vålerenga. Og så Frankrike. Og nå Bodø. Satt han ikke på benken i Vålerenga? Jeg tror han var inn og ut av... Jo, stemmer det. Først på benken i hvert fall. Og ja. Så fikk han en større rolle etter hvert. For da dro han der, keeperen som var i Vålerenga, han dro til Leeds. Ja, han unge, stemmer det, stemmer det. Og så fikk han her spille. Men når man sjekker det, så er det lån. Alt er bare lån. Er det opsjon på kjøp og glimt på alt, eller? Er det når man... Jeg tror han er eid av Toros, da. Ja, så er det opsjon på kjøp der, eller er det salg gjennomgått? Er ikke alltid... Jeg føler egentlig at nesten alltid i et lån, så kan du på en måte... Opsjon på kjøp? Ja, så kan du få lov til å kjøpe spilleren etterpå. Det er det jeg føler, da. Ja, et lån er jo alltid en mulighet til å, ikke sant? Man blir jo, man drar jo på lån for en grunn. Så hvis det da blir en utrolig bra match, så burde det alltid være en mulighet til å... En ting er hvis det er opsjon på kjøp, men også det er en mulighet til å, på en måte... Ja, fordi hva gjør Bode med keeperplassen sin? Der er det jo litt... Nikita, han er jo skadet. Ja, og han andre, han Faye Lund, han har surret det til. Han gjorde noen morsomme ting nå mot Ajax. Han har surret det til litt for mange ganger nå, så jeg tror ikke han får... De kan liksom ikke si at dette blir number one. Så da er det liten til Kjetil Haug, en 25 år gammel mann fra Halden. Det gror. Som skal prestere i nord. Det gror i Halden. Jeg tror jeg tipper han kan... Det er en sånn type som kan... Så han først får selvtilliten og tar nivå, så tipper jeg han kan bli først skippet der. Banke ut Nikita? Nei, alt kan skje i fotball, men det er jo... Jeg tror ikke det, men kanskje da. Jeg vet ikke, men jeg tror faktisk at Kasper Haug skårer nærmere 20 mål i år. Det er en overgang Bodø også, en forsvarsspiller som drar til Molde. Hva faen er han, ja? Isak Amundsen, eller her? Ja. Der er det en del som driver og tyner Bodø litt for at de selger til konkurrent. Hvorfor det? Fordi de skal ikke gi dem gullet, da. Nei, men jeg tenker altså, hvis du selger en spiller til en konkurrent, så... Er det for å svekke dem? Er det du sier? Ja, eller jeg tenker sånn... Da er ikke det er ikke, du mener at det er mange andre bedre spillere i laget ditt, så hvis en konkurrent kjøper den spilleren, så mener jeg at enten så har du gjort det veldig dårlig med å... Og ikke klart å la den personen her få spille. Nå har Glimt solgt eller kvittet seg med Pellegrino og Faris Femi. Det er mange målpoeng. Ja, men det fikser Kasper Haug. Han ordner? Han ordner faktisk. Skada på sidelinja? Nei, men når han blir frisk. 20 mål da. Henrik, har du trua på dansken? Ja, det tror jeg. Kinney sier dansken skårer alltid. De gjør det. De gjør det. Og så tenkte jeg da, han skårte ok med mål i Stabæk. Ja. Nå går han til et lag som... Hvor han faktisk blir fora da. Altså han skårte jo en del mål på et lag som rykket ned. Ja. Hva med Brann da? Det er ikke så drastiske ting som har skjedd der. Ja, men Holand gikk vel ut og sa at de er jo mye, mye mindre økonomiske muskler til sammenlignet med Molde og Bodø og sånn. Så det har vel mest sannsynlig en sammenheng med det. Men de har den fordelen da, at de kanskje ikke selger spillerne sine... Hvis man ser på overgangene som er gjort nå. Det er ikke så mange ut. Ja, det er liksom, de får i hvert fall... De beholder de gode de har. Ja. Men nå fikk de en overraskende andreplass i fjor. Ja, men de har... Det blir spennende å se. Ja, det er det, men hvis du får... Altså, det er, noen ganger er det en fordel å, at det ikke er så mye utskiftninger, og det er så mye spillere inn, og da, at du bare har de samme spillerne som du vet fungerer, da. Og i hvert fall hvis det... Ja, for Brann sin del, da, at det ikke er... De vet hva de har, da. De trenger ikke å på en måte hente 14 nye spillere da, og alle trenger å bli kjent med hverandre. Og så kunne dere kontinuitet? Nei, det skal man ikke. Så da vi færer videre til Fredrikstad. Færer vi faktisk, gjør vi? Færer, ja. Jeg vet ikke, unnskyld. Det skjedde noe der. Ja, det er det. Men hva da? Jeg vet ikke. Fredrikstad har jo Mai Traore fra Viking. Det navnet kjente jeg inn. Og det, ja, der men, tror jeg der, de vant serien. Med Mai Traore? Ja, jo, det, nei, det solid, gjorde de ikke. Solid. Ja, det gjorde de ikke. Men Ricky Alba til Las Vegas. Ja, det er syk overgang faktisk. Og det er en spiller som
hatt mye motgang. Ja. Og så bare skjer det drastiske og raske ting, og så er han nå i Las Vegas, men det er ikke MLS. Det er ligaen under. USL. Ja. Er ikke det? Tror jeg. Det er en heftig... Det er en kul overgang, da. Det er et fett sted og sånn, da. Men er det ikke kjipt å dra til klubb, få lønn, og så dra gamle bort etterpå? Er det ikke bedre å være i Fredrikstad, da? De ville ikke ha han, da. Ja, men han ville ha en ny kontrakt, da. Ja, han ville ha ny. Han fikk ikke. Det er litt sånn der merkelig, egentlig, fordi... Han var en av de viktigste i OBOS? Ja, det er litt sånn rart, egentlig. Når du tenker at vi er OBOS-klubb, vi rykker opp, og så sier du nei til en av de... Ja. Altså en god spiller, da, som har spilt mye. En ting er hvis du sitter på benken, liksom, men han har spilt en god del, da. Men er det noe utenomsportslig, eller hva er det? Er det... Nei, veldig fin fyr og proff som jeg... Av det jeg kjenner han, da. Så det er bare rett og slett en merkelig avgjørelse av Fredrikstad? Men... Nei, altså, de må... Kan du sammenligne litt med Aga som får fortsette, da? Hvis du sammenligner de to typene der. Jeg spilte jo med Aga i Grore. Jeg veldig spent på om han... Jeg virkelig kan ta litt serienivået. Spennende også. Ja, hvordan gjorde han det i Sverige når han var der, da? Nei, det gikk vel ikke sånn... Han fikk jo spille litt, men ekstremt lite, da. Ja. Så man må kunne si at det på en måte ble litt sånn mislykket. Men passer han bedre i et nyopprykket lag som Fredrikstad enn Rosenborg? Altså, i Rosenborg så må du levere og score mål fra dag 1, da. Han trives kanskje... Altså, i mange settinger så er det bedre å være en, eller det kan være lettere å være en underdog. Du føler i større grad at du ikke har like mye å tape, ikke sant? Ja. Så det kan gå til henne. Det var jo på en måte det i Gror også. Vi var jo, kjempet jo på nedre halvdel av tabellen, men han ble toppskårer. Så kanskje. Ja, men det er det jeg mente. Kanskje det passer han bedre liksom å være på et lag som, hvor motstanderen styrer mer, da. Mm. Egentlig, hvis jeg skal si hvem han minner meg om, det er synssyk sammenligning faktisk. Men for meg, han minner meg om altså, en dårligere versjon, da. Ja. Man minner meg om Jamie Vardy. Ja. Aga? Ja. Jamie Vardy having party. Han slutt, få en... slutt med engelsken. Nei, det er sant. Men han burde få en sånn... jeg skal slutte med engelsken. Jamie. Han burde faktisk få en sånn type sang også. Ja, men Rosenborg. Jamie. Rosenborg. Vardy. Der har du en ung trener. Som rydder opp. Alfred Johansson. Det har sett tynt ut i preseason sånn resultatmessig, da. Og han kvitter seg med, men han har kvittet seg med den spillere. Ja. Og han har en skada, som var gjest hos oss, som er langtidsskad. Noah Holm. Og da er det enda en dagligspiller som er borte. Noah Holm fikk faktisk kjørt seg litt av på, jeg tror det var på Twitter, av et bilde. Ja, folk som mente at han hadde blitt feit og liksom... Men han så jo litt større ut på det bildet, men det er dårlig gjort av Rosenborg. Det er Rosenborg som la ut bildet. Var det Rosenborg som la ut? Det er, jeg tror det er Rosenborg fotograf. Faster ikke den egen som bilder under bussen. Oi, det var et dårlig bilde av deg, Noah. Dette skal legge ut. Du ser ut som å være 120 kilo. Ja, det er... Og så står han der med sixpack og tenker bare, hva faen er det dere driver med? Ja, men det er naturlig å gå litt opp i vekt hvis du får en skade og du har litt liksom... Hvis du har en litt down-periode, da. Det er naturlig at du kan legge på deg noen kilo også. Men er det rett tid for Rosenborg å forlenge lånet av Oskar Aga? Nei, av Fredrikstad. Nei, det er jo Rosenborg som låner ditt. Ja, sånn. De mener vel at, litt tilbake til vi var inne på, da, at det er bedre for hans utvikling, og det er større sjanser for at han kan prestere og virkelig ta eliteserienivå i Fredrikstad kontra Rosenborg. Jeg tror bare faktisk at han selv ville det. Hadde det, ja. At han hadde det så bra i Fredrikstad når han var der, at han tenkte at, vet du, jeg trenger ikke å gjøre det, altså... Og så han han gærne dansken i Rosenborg, så tenkte han bare, dette går bra. Ja, jeg trenger ikke å gjøre det bra i Rosenborg, jeg vil ikke gå gjennom det jeg gikk gjennom, fordi det er mye vanskeligere. Han vet at det er mer konkurranse i Rosenborg enn det er i Fredrikstad, og i Fredrikstad får han kanskje sånn... Du blir hovedspissen vår. Det er deg vi skal hente som skal prøve å hjelpe oss, da. For Aga sin del så gir det jo veldig mening, i hvert fall. Altså, så skal du ikke undervurdere altså, trivsel, da. Altså, har du det bra et sted, så spiller du jo bedre. Mm. Så, selvfølgelig. Så. Men jeg tror også, altså, jeg tror Fredrikstad holder seg med god margin nå. Den kabalen der skal vi ta, ikke i denne episoden. Neida, men... Nå er vi på overganger. Ja, det er vi faktisk. Ok, jeg har kun overganger, det er sant. Ja. Jeg skal prøve å holde meg i nå holdt jeg på å si halsen, men hva er det man sier da? Nakken? HamKam. Det er ikke skjedd, det er liksom Bodø skjedde det en del. Ja, det som er kult med HamKam er at de har hentet Luke Mares i start.
Han har vært stopper, ass. Ja, har vært veldig god, levert mange. Og jeg tror faktisk til og med han tok straffer i start. Så med ballen syns jeg gro. Mm. Og så bare solid. Kanskje han kommer vel inn på årets lag i Obos i fjor. Fjorårets lag i Obos. Jeg har ikke sett det, men det altså, nei, nei, så jeg, han gjorde så, det. Nei, altså jeg tenker sånn at han er en som, hvis han ikke gjorde det, så er det bare flaut av de som følger med. Ja. Han var såpass god. Han kunne ikke ta en til sesong i Obos på en måte. Nei. Så hvis ikke HamKam hadde hentet han, noen andre hadde hentet han da. Mest sannsynlig, ja. Altså, han leverte så stabilt også. En ting er å ha en god kamp i ny og ned, men da er det liksom fin flytt. Fin flytt. Sånn. Stabilt helt. Akkurat sånn på den måten. Ja. Og så har de hentet han Snorre Strand Nilsen fra Kristiansund. Han er også bekk. Så de har hentet masse forsvarsspillere. Men det er de to som jeg tenker sånn, som jeg vet mest om da. Han er også solid, en solid bekk da, som altså det er HamKam. Altså hvor skal de liksom? De holder seg. Ja. Ja, men de spiller jo også med fem bekkslinjer da, så det er naturlig at de sørger for å ha god god dekning bak. Ja, og så har de dødball og altså det er kanskje det laget med i det er kanskje det laget som henter spillere basert på fysikk. Hvor de liksom tenker på hvor godt altså hvor maskiner de er da. Jeg er spent på Haugesund, fordi der har de hentet Tottenhams beste spiller. Ikke Hong Min Soo, sånn, men Yong Mi Soo. Broren? Jeg vet ikke, det er ikke broren, det er ikke samme etternavn engang, men det hørtes ganske likt ut. Så han her er jeg spent på, jeg vet ingenting om han. Men det her er en spiller som er sørkoreansk, og han, ja, det er Soo. Ja, det er Soo. Det er rett og slett. Han kommer fra Dynamo Dresden, det er han jeg er spent på. Ja, Dynamo Dresden, hvor er det liksom? Det er ved siden av Dynamo Dresden, det er litt lenger sør. Så nå spør det vanskelig. Ja. Men Haugesund, det er en overgang altså. Hæ? Og så har de hentet en under som jeg ikke kan navne på det hele tatt. Hylnur Frein Karlsson. Ja. Kan du si fornavnet hans? Nei, det kan jeg faktisk ikke. Men de har hentet Morten Konradsen da. Og han har jo vært sånn, det er en stabil elitseriespiller. Eller god elitseriespiller. Jo. Ja. Men han har liksom aldri fått sjansen i Bodø da, fordi det har vært så mange bra spillere i Bodø. Ja. Og så er det sånn at jeg tror faktisk da, altså dette er en spiller som dro fra Bodø til Haugesund. Jeg tror han kommer til å ha en ganske ok sesong. Men det som er sjukt der er at, fordi du kan egentlig, jeg tror egentlig benken til Bodø, den kan egentlig spille i ganske mange elitseriekamper og vinne. Ja, jeg tror det er derfor det har jo gått masse rykter og masse treningshverdagen deres. Hvordan de kan ha ordentlig, ordentlig kvalitet på 11 mot 11 øktene deres. Ja. Det må ha en stor verdi. Ja. Altså, de kan spille to elitserielag mot hverandre på trening. Det er ikke alle elitserieklubbene som kan det, altså. Bodø/Glimt? Det er veldig få. Ja, jeg mener, I Bodø, hvor godt de trener. Og det var jo det de sa, var det, og en av de spillere fra Bodø som sa, det var det verste, eller den verste økta, det var når de spilte 11 mot 11. Ja. Ja. Hvor, var det 10 minutter? 20 minutter? Ja, 20 minutter med 20 minutter, 11 mot 11. Hvor det lå baller rundt. Ja, ja, hvor du ikke fikk pause. Det må vel vært Amal som sa det. Jeg tror han sa det i intervjuet med TV2 eller noe. Ja. Det er greia å gjøre treningene hardere fysisk enn det egentlig kampen er. Ja. Så når du kommer til matchen så er det en veldig overkommelig fysisk da. Ja, det er altså at, ja. Når du spiller for Bodø, alt gøy uansett sikkert. Ja, ja, men også Bodø kan gjøre det. Og så har du kanskje Molde da, som også har ganske bred tropp. Mm. Men utenom det så har du liksom ikke lag som har den kvaliteten over å ha så bra spillere da. Men for Morten Konradsen som har vært i, jeg tror han har vært i Bodø nå i 5 år, og spilt nesten ingenting. Og så, han er egentlig indreløper, spilt litt på bekk og liksom. Men Haugesund, hvis dere hører på noen der, den drakta vil jeg kjøpe, Yong Min Seo. Det hørtes veldig. Ja, den drakta må vi jo den drakta skal jeg ha. Det må vi vente til han har fått spill litt da. Han kommer fra andreplass i den ligaen
Hvor de spiller. Hvor er det her for et sted? Det er jo din adresse. Det er Tyskland. Er det det? Nei, det er ikke det. Jo, det er det. Det er andre bolig. Ja, det er tredje liga. Åja. Ja, det er tysk. Andreplass i tredje liga. Det her blir spennende. Andre. Men det er mange gode spillere som har gått til andre Bundesliga fra Eliteserien da. Ja. Så, men tredje har jeg egentlig ikke hørt at noen har gått til. Gjerne. Det blir spennende å følge. Det er sikkert solid nivå det. Si. Lurer på om de har en speider som har hentet han, eller hvordan de har klart å hente han her faktisk. Og det glemte vi å si, Bodø Glimt, overganger. De har nå fått, de har stjålet hele Tromsø. Matland. Matland dro. Det kan vi ta i Tromsø-overganger. Ja, det kan vi gå dit. De har blitt rana. Hva er det? Det er sykt. Ja, men er vi fornøyd med Haugesund? Vi må gå til Koffa. Fordi der har vi hentet Haitham Alassami. Det er kul, overgang egentlig. Det hadde jeg aldri trodd. Bro, har du ikke en... Jo, de har broren da. Jo. Hva er det som skjer der? Fordi der er det jobbing altså. Det er ikke en dårlig spiller. De får inn der. Nei, i hvert fall ikke en... Nei, egentlig ikke. Det er jo en landslagsspiller da. Så vil han kanskje ønske seg hjem til... Ja, vært litt skadet og så... Ja. Det var vel sånn de egentlig hentet han. Det var vel egentlig at han var skadet, så han drev og trente seg opp og spilte litt og trente i Koffa, og så signerte han der da. Det er egentlig en smart måte å hente spillere på. Prøvespill. Prøvespill. Det er ganske vanlig. Jo, ja. Det er vel det. Men ja, det er med en 32 år gammel landslagsspiller. Det er ikke mange... Det er rutine. Det kommer inn. Ja, de er også Aminori også. Ja. Men det er ikke mange lag som hadde rykket opp fra Obos til Elitserien som kunne hente en 32 år gammel landslagsspiller. Det mener jeg sånn. Det er ikke mange klubber som kunne egentlig fått til det. Og hvordan har de fått til det, tror du? Det var det jeg sa. Ja, men hvordan? Ja, det var akkurat det jeg sa. Okay. Nå skal jeg fortelle deg en gang til. Ja, si det. Ja, jeg sa det. Han var skadet. Så han skulle trene seg opp, og da gjorde han det via KFM, eller Koffa. Og så mens han trente seg opp, så hadde han det sikkert ganske hyggelig der. Ja. Og så spilte han litt med dem, og så var han sånn at, hei. Han trives. Jeg trives, ja. Og, nå skal jeg... Ja, jeg har allerede tråkket i salaten, så nå skal jeg være kan jeg like gjerne spise også. Nå skal jeg være alle sammen. Ja. Nå er det sånn at jeg har spilt en del klubber, jeg har tjent en del penger. Ja. Jeg er 32 år. Jeg har siste mulighet til å melke det her for alt det har vært. Ja. Men Koffa, vet du hva? Dere tilber meg brunost på knekkebrød, mens de andre får litt havregryn, så dette tar jeg. Mm. Tror du virkelig... Jeg tror ikke det er helt sånn. De har jo fått sikkert litt bedre budsjett nå, da, tror du ikke det? Men ikke Haitham Alassami i budsjett. Ja, det tror jeg. Må du være ærlig. Ja, da, sikkert ikke. Han fikk ikke noe all-inclusive free ride her. Full ride? Jeg tipper det er en... mye bare sånn... Han trives sikkert veldig der, og så er det mulighet til å komme hjem og ha familie sikkert og alt det greiene. Ja, det har han faktisk. Nettopp, så det gir jo mening. Det gir totalt mening. Ja. Så synes jeg det ser ut som de har vært helt avslutningsvis på Koffa, men henter en blanding da, av de rutinerte og de sultne som kanskje ikke har spilt så mye i Eliteserien. Det tror jeg er viktig, å få den her balansen. Og litt sånn som du ser, Lyn, de Lyn henter for å etablere seg i Obos-ligaen, det er jo ikke med masse folk med masse rutine og som kommer for å holde Lyn i Obos-ligaen. Det er sultne andre divisjonsspillere som er stort potensial og som virkelig har lyst til å spille Obos-ligaen. Det tror jeg... Ja, du tror det er bedre enn å hente... Er det en mix, da? Ja. Ja, det, ja de får... Ja, nå, de er får det, nå er det... Det her er litt fun fact. Det her er Oslo stolthet nå. Og det er Vålinga som kaller seg. Men nå er det faktisk Koffa, som er Oslo stolthet. Ja, det er jo faktisk helt sykt at du må til... det er jo helt sykt at... Det er ikke sykt at du må opp til Ekeberg, der Norway Cup arrangeres for å se fotball. Nei, egentlig ikke. Det er masse fotballbaner der. Men det er Oslo stolthet. Ja, det er det. Det er faktisk egentlig sykt å tenke på. Og så er det også sykt å tenke på at det er ikke mange i Vålerenga som vil sagt jeg tar en sesong i Koffa på lån. Men nå må kanskje Vålerenga etter hvert gjøre det for å frigjøre budsjettet sitt. For de trenger av Koffa. Ja, de har jo begynt. Men
Det som imponerende med Koffa, synes jeg, at de har vært så nære opprykk over ganske, det flere sesonger da. Ja. Det ikke sånn at det var en sånn vidundersesong hvor de bare med mest flaks rykket opp. Det de har holdt seg og vært og pushet opprykk over 3-4 sesonger, og så fikk det til. Mm. Så de viser at de på en måte... Og de har alltid spilt liksom alle de sesongene. De har kanskje vært et av de lagene i Obo som har spilt kulest type fotball. Ja. Og nå er det Jones L. Abdelawi. Han spilte i Vålinga i Eliteserien, dro på lån til Koffa i Obos, var med å hjelpe Koffa opp til Obos. Nei, unnskyld, Eliteserien. Ja. Og så får han beskjed om at nå må du være her nede og passe på mens vi gutta går opp. Ja. De har hentet oss Daddy's Boy. Franklin, Daddy's Boy. Rett fra Sandefjord. Det, han hadde jo navnet, og han gjorde det ganske greit i Sandefjord. Ja, ja. Det verste er at jeg alltid tenkte at han ikke er norsk, men han er norsk. Eller han prater norsk. Det er det som er sykt sant her. Jeg fikk sjokk når jeg hørte et intervju med han. Jeg tenkte bare, what? Jeg hadde tenkt at dette er en spiller som er hentet fra utlandet når du har Daddy's Boy, liksom. Ja, det er ikke et typisk norsk navn, det er det ikke. Opprinnelig fra Liberia, er det ikke? Ja, men det er helt sykt. Men han er, fra, han er jo norsk, ja. Ja, jeg har blitt helt sånn, sånn sjokk. Det visste ikke jeg heller, faktisk. Nei, jeg ble bare satt ut, og når han signerte for KBK, så begynte han å prate. Bare, what? Jeg bare, hva skjer her? Men heftig navn, ass. Kanskje han må vel ha det kult. Nei, nå kanskje han konkurrerer med han i Haugesund om kuleste navnet i Eliteserien. Hvem er i Haugesund? Han, Hung Min Song. Åja, oh, sånn, ja. Ja, Daddy's Boy er jo... Ja, klasse. Ja, det er sikkert topp 10 navn som har vært i Eliteserien, faktisk. Ja, må være. Ja, Daddy's Boy, liksom. Så ja, er det noe annet å si om Kristiansen? Ja, de har mistet han ung gutten Marius Broholm tilbake til Rosenborg. Fordi han vil Rosenborg ha tilbake. Ja, men du, han hadde en helt sinnssyk sesong i KBK. Men, og han er ikke gammel, han er vel sånn 18 år kanskje. Og han kommer til å spille, den sesongen som kommer nå, han kommer til å spille. Han er solid, altså. Men jo, de har faktisk hentet... Kristiansund har hentet også Ruben Alte. Han var... Ruben Alte, så du han, eller? Nei. Ok, han var også... Han også sånn... egentlig det er kult hvor mange klubber som har hentet bra spillere fra Obos. Ja. Han også var liksom en av de beste spillerne i Obos. Det var det snakk om nå, at nå er norske spillere så dyre. Norsk? At det er så dyrt å hente spillere fra klubber, fra hverandre også i Eliteserien nå. Ja. For det er så dyrt for spillere. Så, ja, sånn spiller. Fra Eliteserien til Eliteserien. Ja, så det er så dyrt nå. Det er så, mer penger i omløp, rett og slett. Ja, så, og så er det jo, og så jeg vil si at det er fantasipenger, fordi mange av klubbene går jo egentlig rett og slett i minus. De får så mye støtte og hjelp av kommunene og alt som er, at det er helt sykt. De har ikke råd til å ha på varmekablene den gang. Ja, eller Start da, som ikke får hjelp, og jeg vet ikke hva de får engang. De får vel ingenting. men det er sykt, jeg tror faktisk aldri jeg har sett før at det har vært så mange spillere som blir hentet fra Obos. Ja, men det er det jeg sier, for de har ikke råd til å hente fra hverandre nå, så de må gå nedover. I år er det talentenes år, vil jeg si. Så det er nesten... ja, sånn, ja. Det er nå du har mulighetene. Ja. Så ikke bare det. Henrik, det er litt kult. Henrik Bredeli konkurrerer rett og slett om å snappe spillere til college fra Eliteserieklubben. Ja, egentlig. Fordi før så kjemper han... Blant annet, da. Ja, før så kjemper han mot andre divisjon og første divisjonsklubber, men nå kjemper han også mot Eliteserieklubber. Så det blir mye free ride, full ride, all inclusive. Forhåpentligvis mye full rides. Det må bli det. Det var ikke noe valg. Ja, ja. Men det er faktisk når vi snakker om Kristiansund også da, som rykket opp. Og så henter de, ja, så henter de liksom, det som er sykt er at for eksempel Ruben Alte da, som er fra Ranheim, og hadde en, og så han tenker jeg også være på årets lag. Hvordan velger han Kristiansund? Liksom. Spørsmålet var ikke tilbud han hadde da. Ja, han var vært liksom mye linka til Rosenborg. Han var og trente med Rosenborg også. Men det er sånn, jeg tror han kunne valgt en god del andre klubber i Eliteserien. Men han valgte en klubb som rykket opp, hvis du skjønner. Det er sånn, du vet jo ikke hvordan det går med Kristiansund neste år. De kan jo rykke ned igjen. Ja, for det er jo mye som spiller inn i et sånt valg. Ja, men altså, fyren kunne valgt...
liksom, han kunne valgt en klubb som han vet holder seg. Ja da, men så er det spiltid og sånn da. Kanskje han føler seg tryggere på at her vil jeg få en sentral rolle i laget. Alt, den der er skummel, fordi den, den holdt Bodø Glimt spiller på også, og da røyker han rett til Sverige. Når du tror at du har en plass i laget og alt er fint, og så går Gulliksen og går det. Ja. Sverige var ikke noe Sverige. Uansett hva som er, ja, ja, det, uansett hva som er intensjonen før man drar, ja, så er jo aldri noe garanti i fotball. Så må jo... Nei, men største nedtur må være for å si, ta han Ruben Alte som et eksempel da. Herja i Obos nå, vært synssykt god. Og så drar du til en, du drar til en klubb som rykker opp, KBK. Spiller en sesong i Eliteserien, og så rykker du ned. og så surrer KBK det litt til. Men du har skrevet en fireårskontrakt med KBK da. Og i teorien så kunne du spilt i Eliteserien. Ja, men hadde du, han spilt da? Ikke sant, det er det. Men nei, det er vanskelig å si da. Han hadde kanskje, altså, han hadde kanskje ikke spilt på... Han hadde kanskje ikke spilt på topp tre laga da. Ja. Men jeg er ganske sikker på han hadde spilt på ganske mange lag ja. Ja, det andre lag der da. Men skal vi ikke, ja. Ja. Det er vanskelig når man ikke vet okay, hvilke tilbud var det som faktisk var på bordet for han. Ja, ja, ja. Lillestrøm. Er vi ferdige med KBK? Ja, jeg føler det. Hva vil du ha noe mer å si om de? Ikke annet enn at de har jo veldig mye inn og veldig lite ut da. Så det blir jo litt overtall. Ja, men det var kanskje en tynnere tropp. Det er bedre tropp. Enn undertall. Tynnere tropp i, kanskje de kutta litt når de gikk ned til Obos, og så forsterker stallen når de er oppe i Eliteserien. Ja, kanskje. Men det er ikke noe flere kamper da. Nei, men det er dyrere spillere da. Kvittet seg om de dyre spillere, henta litt dyre spillere tilbake. Ja, men ja, de har ikke gått ut. Det er bare kvittet seg med spillere. De har når de røykt fra Eliteserien, så kanskje de kvittet seg om litt dyre spillere. Ja. Litt høye lønninger. Ja, sånn ja. Og sånn, ja. Så ja, ja. Nå så forsterker det igjen. Nå kan de gjøre det igjen, ja. Ja, ja, det er litt sånn merkelig. Litt økonomisk. Ja, smart. Det er litt sånn merkelig klubb. Det er en klubb som har kanskje 2-3 tusen tilskuere og er litt sånn, har overprestert i mange år da. Så ja, de har kanskje litt penger til overs. Vi drar til Lillestrøm, fordi det er en klubb som, de ble rett og slett rana i fjor. Du kan ikke si noe annet. De mistet treneren sin. Ja, det gjorde de... Ja, var det klausul i, eller? Det var klausul, da, ja. Da signerte de rett og slett ny kontrakt med treneren og sa at dette går fint og alt er bra, og så Geir Bakke. Og så sa han at jeg skal bare ha den klausulen der, at hvis jeg ikke vil være her lenger, så er det noen som betaler for meg, så er det greit. Og så da sa Lillestrøm, det er helt fint det. Da står vi på bar bakke, uten Geir Bakke. Ja, ja, den var fin. Hadde du tenkt på den? Nei, den kom rett ut. Nei, den hadde du lagt inn. Nei, jeg har sett litt som Bernt Hulsker, så jeg føler at jeg får litt sånne noen ganger. Ja. Si litt mye dumt, og så smelter det til en gang imot. Nei, han, Geir Bakke var jo lattelig, eller nå holdt jeg på å si han var smart som dro, men han rykket jo ned med det andre laget han dro til, men... Hvis han rykker opp i år, så er det greit. Hvis han ikke rykker opp i år... Da er det ikke greit. Da er han ferdig som trener, vil jeg si. Ferdig som trener? Ja, det er du har jo lykkes mange steder. Han har fått det til i Sarpsborg i Lillestrøm. At du misslykkes et sted, det betyr jo ikke at man misslykkes neste sted. Da, hva skal akkurat på samme måte som at man lykkes et sted, betyr ikke at man... Nei, hvem skal hente han da? Geir Bakke? Ja. Det verste er at jeg tror det er veldig mange klubber som er keen på Rosenborg etter at han treneren der går til Gordunken nå. Ja. Men samme, Lillestrøm. Ja. De mistet rett og slett Geir Bakke. Ja. De hadde assistenttreneren sin, som de ikke ville ha med videre. Han også havnet til... Så han endte opp der til slutt, han også? Han endte opp der, han også. Først så terminerte han kontrakten med Lillestrøm, fikk penger. Han ble syk. Ja, var det terminering? Ja, han ble sykemeldt. Nei, terminert, og så drar han, og så får han penger i Vålinga. Og nå Lillestrøm endte med svenske Andreas Georgsson, og blir hovedtrener etter Erik Bakke. Erik Bakke fikk ikke fornyet tillit. Ja, det var ikke fair. Men... Ikke bare det, Simon Mesfin har vært innom ringt Atta Neke. Der har han rett og slett landet en spiller som heter så mye som F.E. Lucky. Kan vi få høre det intervjuet, eller? Det er det... Det han ble jo, Mesfin sa vel at det er det morsomste intervjuet han noen gang har vært med på. Det må vi finne. Ja, da. Eller legge ut eller noe sånt. Nei, det var bare veldig... Morsomt intervju. Ja, det... Jeg har ikke hørt det. Med Løkke? Ja, okay, med Løkke? Ja, med han i spilleren, med Løkke. Ja. Og det var bare... Han var 18 år. Det var så gøy. Ja. Er han spiss, eller? Det er ikke en ny sånn... Hvem var det som var der nå? Han du sa var så maskin.
Akur. Akur Adams. Akur Adams. Ja, han litt mindre, litt sånn kvikkere, mindre type. Litt usikker på det. Men ja, Lillestrøm, mange spillere inn, ny trener. Det som kult med Lillestrøm at de har hentet en, hvertfall sånn for min del, de har hentet en trener som jeg ikke har hørt om før. Det er jo... De tar sjang, de, liksom Keita sa da, at man prøver noe nytt. Ja. At du liksom... Oppi alt det dumme Keita sa, så kom det faktisk noe fornuftig. Ja, det kom noe, noen korn ut. Men ja, faktisk, at de prøver litt nytt da. Men de har jo hatt, altså... Lillestrøm er, de har hatt masse utskiftninger da, det er jo, og de har, de hadde jo en dårlig egentlig sesong etter at Adams dro. Dårlig sesong, men sjetteplass. Ja, det er altså, sjukt. Ja, men de lå mye bedre an ja, når de hadde Adams. Ja, men de redda seg inn ganske greit, synes jeg da. Ja, men de var der oppe, og jeg tippet det egentlig faktisk topp tre ja, før sesongen, og det tror jeg mange som følger Lillestrøm også gjorde. Så jeg skjønner liksom ikke bare, men jeg skjønner at de ble litt avhengig av han da. De fikk jo... Og nå har de F.L. Løkke, er han, hva fant vi ut om han var angrepsspiller? Og så må vi se det intervjuet. Det må vi se. Men jeg må si, hadde han ikke... Hadde han ikke hatt Atta Nek som agent, så vil jeg si at han her var en stor kandidat til å bli lurt økonomisk når han signerer kontrakt. Men Atta Nek er der, og han... Han sørger for at, sørger for at alt går at som det skal. Skjult reklame igjen. At det er balanse i regnskapet. At han, hva skal jeg si, Atta Nek er ikke skjult reklame, det er jo Atta Nek. Ja, hvis du ikke har Atta Nek som kaptein, så anbefaler jeg å ringe Henrik Bredli og kommer her litt på collegefotball. Ja. Ja, og den har du sikkert lyst til å klippe og lime litt, fordi han er jo ikke kaptein. Åja, oh, agent! Dette har vi klippet bort. Nei, det må du la stå da. Ja, sett han inn. Sett han inn. Atta som kaptein. Så blir det tre poeng. Da blir det tre poeng. Skal vi rulle videre? Ja, eller... Ja, faktisk, det er mange spillere her som jeg ikke har hørt om da. Så du har liksom... Nå vet jeg ikke hva slags overganger det blir da, men du har på en måte Erling Knudsen som har spilt masse elitserien, og så har du han Sander Foss som har masse elitseriekamper. Men jeg er ikke så... De andre navnene her er ikke noe sånn som jeg har sett før. Så... jeg vet ikke, jeg føler liksom at de har... de har i hvert fall hentet to spillere, du vet hva du får da. Du vet hva du får i Erling Knudsen og Sander Foss, men... ja, det er elitseriespillere i hvert fall. Ok, du ville snakke mer om Lillestrøm. Du hadde ikke noe fornuftig å si, så nei, da ruller vi videre. Ja, nå. Det er ikke rett. Det er så sykt. Det er jo ikke sykt i hele tatt. La oss gå til Molde. Fordi der har de rett og slett hendet Sondre Granås fra Mjøndalen. Åh, han er god. Og de har, Molde har sikret Mjøndalens økonomi. Fordi Mjøndal har vært mye kaos nå. Daglig leder og alt. Det har vært, ja, han har fått sparken. Ja, det er ingen som likte den. Han sa rett ut at jeg må gjøre det her, for ellers så går det til helvete. Og det er ingen som liker deg. Nei, det er ingen som liker deg. Men da kommer de inn, og så... Da kommer Molde til Drammen og Mjøndalen, og de tok med seg Haldor Stenevik og Sondre Granås, og så dro de. Og ikke bare det, de har hentet Mats Møller Dæhlie tilbake. Ja, det er, det er profil, da. Atalanta U23. Hva er det? Ja, nei, de andre spillerne har jeg ikke hørt om, men Mats Møller Dæhlie, han ja. Tror du han kommer til å... Ja, altså, jeg har ikke... Ja, det er vanskelig å si. Ja, du vil jo tro det i utgangspunktet, ja, men det er jo... Han har jo... Han har vel ikke vært på landslaget på noen år, eller? Nei. Han har vel ikke spilt så veldig fast i klubben han har vært i heller. Nei, kan hende at det er nettopp derfor han er, at Molde er en fin mulighet på grunn av det. Han har jo gått nesten, han har gått mange år med sånne der småklubbytter og lån og sånn, hvor han ikke har spilt da. Nei. Men må jo si at, ingen stabilitet da. Må jo si at Molde har jo kun forsterket. Jeg sier Bodø Glimt har på en måte tatt noen sjanser da, om å selge profiler. Jeg føler faktisk at Bode har forsterket bedre enn Molde. Så du sier at Bode som har solgt de to med mest målpoeng for klubben? Ja. Og hentet en spillere? Ja. Mens Molde har fortsatt Berisha? Som, ja. Jeg tror han skal leve i år.
og Gudbrandsen som har eller leverer allerede nå. Ja, da, så jeg tror at det blir en bra kombo. Jeg tror det Molde stiller sterkt i år faktisk, men jeg tror de har forsterket. Ja, men hvis vi ser bare på overgangene, da synes jeg Bodø har gjort bedre overganger enn det Molde har gjort. Sånn som ting ser ut i dag da. Da jeg uenig. Det er kult. Jeg lover å være uenig. Ja, hva er du? Hva tenker du, Henrik? Hvis du hadde solgt målpoeng i rekordholderen i Eliteserien, og du hadde solgt spissen din som bøtta i mål, som ja, men du må se, du må se hva som kommer i nå. Det er to spillere som har levert i Eliteserien allerede, pluss Kasper Haug. Det er tre spillere som har levert i Kasper Haug er skadet. De bytta ut en skadet spiss som de solgte til Viking, og så hentet de en annen skadet spiss fra en annen klubb. Fra Stabæk? Ja. Ja, men det må jo være lov å være skadet. Og så drar den opp til Nord-Norge, hvor det er kunstgressmatte deluxe. Og så skal du sørge for at han ikke skal være skadet. Ja, altså, man kan ikke garantere for at du ikke blir skadet. Men jeg synes at Bodø egentlig må hente en angrepsspiller til, for å være sikker. Det kan det godt hende at de må. Det er ikke ferdig. Nei, det er ikke ferdig, men sånn som det ser ut nå, de overgangene som er gjort nå, med Jens Petter Hauge, Håkon Evjen, Kasper Haug, og hvis du tar de tre da mot Mats Møller Dæhlie vil du ikke si Haldor Stenvik? Jeg vil ikke si Haldor Stenvik. Altså det er ikke for meg, det er ikke noe altså hadde jeg vært Godse og jeg hadde fått 10 millioner for å selge han her, jeg hadde tenkt at dette er noe av det beste salget jeg kan gjøre. Så kjenner jeg ikke helt til de øverste, litt mer eksotiske der. Nei, det er jo ikke ærlig. Det er vanskelig å på en måte mer. Det kan godt hende at de er bra da, men ja. Sondre Granås, han er 17 år, og jeg tror han kommer til å bli god. Det er en god spiller. Det var nest siste kampen min. Ja. For Jerv i Obos, det var jo mot Mjøndalen borte 2-2, da var han banens bra beste. Spiller altså banens beste. Det er sånn fotballhode deluxe. Ja. Og ja. Nei, han kan bli meget god. Jeg tror han kommer til å spille litt i år. Men ikke sånn, jeg tror han trenger litt mer tid. Men jeg tror han kommer til å spille litt i Eliteserien. Han og Alvande fysiske ordentlig, ja. Han og Alvande er jo hentet fra, for fremtiden. Ja. Men de har mistet for eksempel Martin Ellingsen og Magnus Grødem. Altså de har mistet bra spillere også da. Martin Ellingsen, Magnus Grødem, Tidemann Hansen. Kanskje Tidemann Hansen var ikke det største suksessen der, men de har mistet spillere også da. Og jeg føler bare at Bodø har brukt mer penger også da. Så ja. Men de har skal vi rulle til Odd? Fordi i Odd så er det en jeg husker fikk kjørt til den podcasten her av Keita. Det var Børven. Ja, han fikk til å bli kjørt av Vålerenga-supporteren også. Ja, og de kalte den feit. Altså, tynneste spissen du finner og ble kalt feit. Men nå, han rømte fra Obos. Det er Vålerengas språk for ut av form. Å være feit. Da er det feit. Selv om det er tynn som var det. Ja, det er feit. Hvis ikke løper, så er det feit. Men Torgeir Børven, han stakk det også da. Ja, han begynte vel der. Og ikke bare det. De har sikret seg en ganske solid keeper også. André Hansen er der også. Fra Rosenborg. Ja, det er han skulle legge opp, ja. Okay. Nei. Han er jurist også, er det ikke det? Så jo, han er jurist, men han er ikke så gammel, da. Ja, det er bare jeg som ja, han er ikke så gammel. Eller han er gammel. Men det må du si, jeg kan være en bra signering. Ja. På keeperplass, hvertfall. Det er det sånn. Så, da er jo spørsmålet om de har jo USA har begynt å hente noen spillere fra Norge. Fordi Dennis Gjengård dro til New York også. Mm. Ja. Nei, du ser jo 34 år André Hansen er jo prime 34 år, keeper. Ja, det er prime. Ja, det er prime. Enig. Ja. Og Vusu, dessverre. Det er Partizan Belgrad. Ja, men han er god da. Og Abel Stensrud, som vi hadde som gjest. Toppass. Ja, veldig kjipt at han dro Nederland, første divisjon. Abel er dessverre. Han var en profil, og en kommende stor profil. Ja, en star. Ja. Som han sa, I only shoot. Ja. Den spørte oss jo senteret. Han ba, no, I only shoot. Ja, I shoot. Ja. Two goals. Så, ja, det er tap for Odd, vil jeg si. Ja. Det er gøy med karakterer. Jeg hadde vært jævla kult å vært i garderoben med han og Abel. La oss rulle til Rosenborg. Men stakkars Sondre Rosbach, han må det snakke om. Det som er kjipt å miste fra Eliteserien var han stopperen til Odd.
det var karakter det. Han som bodde i campingvogna? Ja. Er han borte? Nei, ja, jeg følger ham på Instagram. Det mye interessant og spennende derfra. Men han dro jo i forrige... Eller var det etter sesongen? Jo, etter sesongen før så dro han. Og nå signerte han for... Diego Thomas. Ja, stemmer. Diego Thomas. Og nå dro han til en finsk toppklubb. Ja, det han, gjorde han det? Ja, ja, han signerte... Han dro, ja. Ja, Diego Thomas har forlatt oss. Men en vi må prate om, det Sondre Rossbakk. Det er faktisk noe av det sykeste jeg har vært borti. Men han har vært i Odd i 8-9... Si 8 sesonger, da. Nå bare tar jeg sånt ishtall. Han har vært i Odd i 8 sesonger. Og Herre har vært linket til masse forskjellige klubber fra Elitserien som keeper. Og så har han til og med... Vet du hvem som dro fra Odd fordi han ikke fikk spille der? Nei. Viljar Myra dro fra Odd fordi Odd sa nei, vi skal satse på Sondre Rossbakk fordi han er hakket bedre enn deg. Og de har hatt flere... De har hatt en annen også. Jeg tror, hvis jeg ikke husker feil, han Egil Selvik som er i Haugesund, som var linket til Bodø. Han også var i Odd, som andre keeper. Han også stakk, for han gadde ikke å sitte på benken bak Sondre Rossbakk. Og Odd sa de skulle selge Sondre Rossbakk, og så gjorde de ikke det. Og så ble han der. Og det her er det sykeste alt. Så det er en god keeper som de har satsa på lenge. Og så henter de André Hansen. Mm. Ja, som har tre år igjen. Som har tre år igjen. Hvis han gidder. Ja, men her kommer det sykeste alt. Sondre Rossbakk ender opp i Stabæk, som rykka ned. Nei, mm. Ja, fotball, det kan være kynisk. Men så Sondre Rossbakk, han kastet ut egentlig flere keeper av klubben. Ja, Egil Selvik i parentes. Men per dags dato for denne sesongen, så er vel André Hansen en bedre keeper? Ja, han er jo det da. Ja. Eller han stod i hvert fall bunnsolid for Rosenborg. Og så, men da mistet de Sondre Rossbakk? Nei, de mistet han ikke. Ja, de solgte han? Jeg er usikker på om de solgte han, eller om kontrakten hans gikk ut. Ja, de mistet han uansett. Ja, de mistet han, ja. Fordi André Hansen kom. Så hvis ikke André Hansen kom, så hadde de kanskje hatt han. Da hadde han blitt, ja. Ja, så... ja, du drar ikke til Stabæk fra... Altså, dette er en spiller som har spilt 8 sesonger i Odd. Ja. Og han har kastet bort fluss... Altså, han har kastet bort... En liksom kvalitetskeeper til andre klubber som nå, som herjer i andre klubber, som til og med keepere som har vært linket til å vinne Elitserien, og keepere som har vært innom landslaget. Så kaster du bort disse her, beholder du han, og så kommer du til stykket, så kommer André Hansen tilbake, og så ender han opp i Obos. Ja. Vi går til Rosenborg. Nei, dette er for sykt. Altså, dette er sykt. Ja, men dette må vi faktisk snakke om. Det er liksom... Altså, jeg synes nesten litt synd på. På Sondre? Ja. Jeg tror han valgte det selv, da. Det kan jo ha vært andre ting inni... Hvordan havner du i Stabæk etter 300 kamper? Sikkert en dame. Nei. Nei, kom an. Nei, jeg vet ikke. Ja, se der. Han har spilt i Odd siden 2013. Det gir ikke mening, og så havner du i Obos. I 2016 nådde han en bemerkelsesverdig medfell. Hva blir den keeperen med flest minutter uten bakgrunnsmål på det øverste nivået i norsk fotball? Mm. Så, nei, ja, så det er egentlig bare på grunn det står her at... Han hadde ikke utsikt til å spille i Odd kommende sesong, ja. Fordi veteran André Hansen er klar for klubben. Jeg vet, men det er jo helt sykt, ja, fordi de har valgt å beholde han, og da tenkt, nei, vi trenger ikke typer som Viljar Myra, da. De har sagt nei til Viljar Myra, ikke sant? For de tenkte, nei, vi skal satse på Sondre Rossbakk. Og nå bare 2 minutter etterpå, så sykt. Ja, det er. Og så havner han i Obos. Liksom, det er jo sykt. Det er jo sykt, det er det. Det er jo, altså han her var snakk om, han må ha vært linket til utlandet da, i mange år. Vi må spørre Sondre da, Sondre hvis du hører på, kan du sende oss en melding på Instagram og forklare oss? Ja, vær så snill. Er det her eneste grunnen? Vi skal ikke si det, vi bare vite det. Og så er jeg også lurer på. Gjest. Ja, gjest, eller hvis det er noen andre råd som liker å sladre, vær så snill. Ja, for en annen ting jeg også lurer på der er, hei, hvordan har du blitt liksom... Abel Stensrud. Ja. Abel, han er jo ikke det lenger. Nei, men han kjenner folk. Kommer fakta, Abel. Ja.
du Abel, vet. Abel, give us the facts. No, shoot. Nei, men dette faktisk, dette ikke kødd. Der må det være en synssyk historie, fordi det gir ikke mening. Det faktisk, jeg sjokkert. Vi har gått inn mange overganger. Overgangsvinduet du ikke stengt. Mm. Vi kan ikke sitte her og snakke overganger når det ikke ferdig enda. Så vi bare tar en pause nå, runder av episoden. Og så jeg jo veldig, veldig sliten nå. Kini sliten, han lærer. Det vi spiller inn nå på søndag. Nei, men det vinterferie. Ja, hallo, jeg har gått 50 kilometer på ski denne uka her. Det tærer på en... Gammel indisk mann. En godt trent kropp. Of course, simple. Relax, family, friends, eat healthy. I'm happy, of course. Hvem han her nå? Ja, det lurer jeg altså på. Ronaldo. det Ronaldo? Who's the best player in the world? Me, of course. Visste du at han var Ronaldo da? Relax. Jeg gjetta Homer Simpson. Jeg også trodde han var en sånn type figur. Det var langt til Ronaldo. Jeg måtte få med det da. Jo, du kunne det, men du kunne gjort det. Kunne vært litt mer overbevisende om at det var Ronaldo. Han kunne forberedt oss på det piss han driver med. Ja, også Homer Simpson, Ronaldo. Det litt stor forskjell da. Synes du ikke det lignet i det hele tatt? Nei. Vet du hva, okay. Men vet du hva, jeg må si to ting. Og det at, tusen takk for at du lytter, og vi beklager, men Keita kommer ikke tilbake. Vi må innse det. Og hvis han kommer tilbake, så er det bare en bonus. Men vi har lagt en lista der, at mest sannsynlig så er han gambianeser for, gambianeser for fulltid nå. Han har flyttet hjem til Gambia, sikkert fått seg 16 koner og 8 hus, som han snakket om at han ville ha. Eller så he made it. Driver han da gatelangs. Han bor, sier han bor, rett over grensa, for der Sadio Mané driver og fikser landsbyen sin. Så han sitter i Gambia og ser bra ting på andre siden av grensa. Fordi han sier at det jævlig dårlig nett der han der. Men da anbefaler jeg han å dra over til Gambia. Nei, dra over til Sadio Mané sin side. Men tusen takk for at dere lytter. Henrik Bledli, takk for at du var med oss. Of course! Relax! Vi må si at det her, han leverer. Mye rart og noe bra. Ja, det var en veldig tynn avrunding her da. Også de der reelsa må jo opp. Ja, det er ikke sikkert dere får lytte til det her, men han driver og viser seg noen videoer. Han tror at videoer kan høres. Så det blir vanskelig. Ja, det er litt sykt. Ja. Men spiller du fantasy Premier League? Så jeg har begynt å ta opp nå. Nå er jeg snart tilbake. Haaland, du må bare levere litt for meg. For jeg er triple captain av deg. Men... spiller du fantasy Premier League, gå inn på Instagram våres, gå inn på lenken der, og se rett og slett at du kan være med å vinne et gavekort på XXL på 1000 kroner. Så bare hopp inn. Kini, du er jo dritdårlig fancy, akkurat som meg. Men vi kommer oss nå. Ja, vi er på vei oppover. Ja. Henrik Bledli, hvordan gjør du det? Nei, enda dårligere enn det! Nei, helt middels jobb. Det er mange baller i lufta. Eller. Så takk for nå. Og så tar vi de andre. Og så fortsetter vi. Er det noen innspill til overgangsvinduet? Har du noen som har noen sladder eller noen info? Så fyr løs. Ja, og så tar vi de resterende overgangene neste uke. Det gjør vi. Fint. Ciao.